så starta den andre tjetjenske krigen. Мы готовы, будем стоять рядом с вами. До конца. Если надо, Man sier at vi tjetjenere, vi er forberedt på å stå ved siden av dere, ukrainere. Da tenkte vi å, som en markering av avsky mot Putins løgn og krig, denne ryggen til den russiske ambassaden. Velkommen til Eidsvolls plass. Vi har et program her hvor temaet er Stopp Putins krig. Og denne marsjen har gått fra den russiske ambassaden, hvor det var en markering, og hit til. Hello everyone. My name is Veronika Skopnes. Кто-то нас услышит. Нас не услышали. Нас тысячами, сотнями тысяч убивали. Они стоят helt alene mot den russiske overmakten. Og at det er litt av situasjonen, at man må stole på seg selv. Alle disse folka som opplever å bli utsatt for dette, ja, dette, denne barbariske overgrepet. At man må stole på seg selv, og at man må stå sammen. Ukrainere og andre folk. Под конец хочу сказать слава Украине. Velsignet være Ukraina. Og så svarer man velsignet være heltene. Ja. Takk, Ansor. Neste på talelisten da er leder for NAV. Nei, for NAV, sier jeg. Anna Høyre. Jeg jobber i NAV-sektoren. Konrad Janusz Værnes. Takk for at jeg får mulighet til å tale her i dag. Som sagt, situasjonen på Ukraina er veldig, veldig vanskelig. Vi ser at Donbass-regionen har en skjebnesvanger tid foran seg. Vi ser at det er en fastlåst situasjon og en kamp som viser Russlands sanne ansikt til verden. Nemlig det at man støtter separatistgrupper i land som er absolutt rett til å kunne bestemme over sine egne landterritorier. Og derfor er det viktig at også Norge, og ikke minst den regjeringen som mitt parti representerer,
støtter den kampen som de ukrainske myndighetene fører i Donbass-regionen i disse dager. Fordi vi kan ikke akseptere at i det 21. århundre at et annet land skal forsøke å annektere landområder fra et annet land. Nicholas Wilkinson, leder i Sosialistisk Ungdom. Jeg har vokst opp i Norge. Og jeg har aldri vært redd for krig. Jeg har alltid kunnet føle meg trygg hjemme, fordi jeg vet at vi bor i et land der vi ikke kan bli angrepet av hvem som helst. Jeg føler meg ikke trygg lenger. Jeg føler meg ikke trygg lenger, fordi for nesten første gang siden andre verdenskrig, så finnes det land i Europa som angriper og okkuperer andre land sitt område. Dette er ikke bare skremmende for Ukraina. Det er skremmende for hele Europa, som ser at Putin og hans regime jobber for å okkupere og ta over stadig større områder. Jeg vil gi ordet til Julia, som da snakker som representant for den ukrainske foreningen i Norge, og som er arrangør av denne markeringen. Vær så god, Julia. Takk, Sigurd. Hei, alle sammen. Jeg vil begynne med å tale om fred og om vårt felles ansvar for fred på denne jorden. Slik Ernest Hemingway, Nobelvinneren i litteratur, startet sin roman «Klokkene ringer for deg». For klokkene ringer for deg. Jeg hadde lest disse ordene om 100 helter døde. Det ble mindre av meg. Det ble mindre av Ukraina. Og det ble mindre av hele menneskeheten. Men folket mitt vant. Ukrainere, de ville brette ermene sine og være klare til å gjenoppbygge landet sitt. De var klare til å utvikle en vakker, demokratisk og vellykket stat. Ukraina hadde ingen anelse om at krigen sto ved døren. Jeg har bodd i mitt vakre og fredelige Ukraina i 30 år. Og jeg har bodd i mitt vakre og fredelige Norge i 12 år. Jeg har hørt om krig, men det var egentlig et ganske fjernt begrep for meg. Krigen kunne vel aldri skje i Ukraina, tenkte jeg. Krigen kan jo aldri skje her i Norge, tror vi. Alle vi visste om at Russland førte sin brutale krig i Tsjetsjenia, Moldova, Georgia, Sør-Ossetia. Russland krenket andre lands grenser og folkerett. Med en syk ambisjon om å gjenopplive Sovjetunionen drepte de tusenvis av uskyldige folk og barn. Ringte klokkene da? Putin-regimet er mestere når det kommer til løgn og krig. Og så har vi fått et nytt begrep for å beskrive det som Putin-regimet holder på med. Nemlig den hybride krigen. Og det som er verdt å merke seg er at i denne hybride krigen så er det ikke lenger militærmakta som spiller hovedrollen. Men propagandaapparatet. Det handler om to kjerringer som gikk ut på byen. Den ene heter sannheten, den andre heter løgn. Hadde pyntet seg vakker for alle som hun gikk forbi. Løgnen som så dette beste med verste grimasen. Kom inn til meg, jeg vil både på kost og logi. Den blåøyde sannheten slo til og trippet din døra. La seg i senga og sov som et barn av en stund. Planen sin fant hun på vodkaflaskenes bunn.